Hei, og velkommen til en helt ny video på Silje Maffe. I dag skal vi prøve å spille tennis. Jeg så en slange her i går, så var det litt sånn. Nei, faen, han sitter om. Oi, det er det jeg sitter om. Jeg kan ikke stå med. Jeg tar den med, ja. Kjente det ikke. Smart. Da skal vi fortsette. Da er vi tilbake. Og så skal jeg sjekke hvor mye det er. Sånn at jeg klarer. Gjett ned i kommentarer. Hotel. Og så ja. Ok, vi kan gjøre en ting da. Hvis noen klarer det, så skal jeg gifte dem en emote på cirka 300 bucks. Vi kan ta den. Ok. Ok, en. Så hvis det blir tre stykker, så gjør det på nytt av den. Ok, så gjør det på nytt av den. Nå. Fire. Jeg kan telle, jeg kan si det til dere, men det blir jo en røst over også. Kommenter i kommentarfeltet, og du kan vinne en emot på vårt nært. Og så, ja. Skal jeg prøve å vikke litt med den? Åh, det var ikke lett. 1, 2, 3, 4. Greit. Gjett ned i kommentarfeltet hvor mange vipper jeg klarer med den her. Og dem som får riktig, vinner en sub med alle mine brukere. Som er 10 brukere. Vinneren får 10 gratis subs. Er det greit? Har vi en deal? Nå, tilbake til tennis da. Ok, skal jeg prøve noe høyere sånn da. Åh, støyke! Thank you.
Instagram. Du er veldig god. Jeg fikk en overgjøre der. Overgjøre der, så... Da må egentlig videoen slutt. Takk for at du så på. Ha det bra.